vil egentlig bare løpe da. Jeg skulle stå opp tidlig da, for jeg måtte ha god tid til den matten da, men... Så jeg skulle egentlig stå opp klokka 7, jeg. Men, nei da, så det skjedde jo ikke. Jeg ble sånn, jeg kan jo bare stå opp kort på 8 liksom, null stress. Så nå løper jeg da ut døra, håper jeg har med alt jeg trenger. Helt nydelig. Så da er vi klar for matten da, men... Jeg kan jo obviously ikke filme noe inn på deg. Så jeg tenker at vi ses egentlig etter den tentamen. Skal se hvordan det har gått. See you at 1 o'clock. Gikk det bra? Det gikk greit. Det gikk... Ok, den ja. Siste siden var helt jævlig. Ja, den siste, alle siste oppgaven synes jeg var jævlig. Ja. Nå er vi ferdige med mattentamen. Klokka er sånn 11:30. Vi har bare mattentamen til klokka 1. Vi har bare sånn 4 timers greie, så yes. Det er egentlig skikkelig digg å være ferdig med den, og det var ganske enkelt sånn. Det var enklere enn jeg trodde. Ja. Det funket greit, jeg føler at det gikk egentlig ganske bra. Så nå er jeg veldig fornøyd. Nei. Dere sa med seg Bibelen for å kunne skrive bibelvers. Hvorfor ikke se som sånn dere? Så, skal du innom meg? Skal du? Nei. Hvorfor går vi her da? Jeg vet ikke, jeg var nødt til å begynne med. Så, jeg var dritig å være ferdig, hvertfall herregud. Men da er jeg på engelsk presentasjon. Nå skal jeg få hjem og slappe av i noen timer først. Gitt! Da er jeg hjemme. Det er så digg å være ferdig med den sammen her nå, at dere aner ikke noe som er veldig feit ut, men det er bare at jeg har den sånn her. Men, åh, jeg er liksom skikkelig sånn død nå, for jeg har jo sittet på en måte i sånn, typ 3-4 timer liksom, og bare, nei det er jo ikke det, klokka er 12. 3 timer da, men jeg sitter faktisk i 3 timer i strekk og bare jobber med matte, og jeg orker egentlig ikke det. Det har jeg nå altså da gjort, og nå så er klokka 12, jeg skal se på YouTube, nå skal jeg catche opp på alt av vlogmas jeg har gått greit på. Jeg har nesten ikke sett noe vlogmas fra andre, fordi jeg har hatt så jævlig mye å gjøre selv. Men nå så roer det seg på en måte litt, eller egentlig ikke, for jeg har en engelsk presentasjon i morgen, men den er jeg på en måte ferdig med. Den lagde jeg forrige helg, og på en måte den er liksom ikke så stress, herregud. Jeg skal snakke om et av prosjektene jeg har gjort liksom nå, og det kan jeg jo på en måte mye om, så det er veldig greit. Skal jeg spise opp alt det jeg ikke fikk spist, og drikke opp alt det jeg ikke fikk drikke på til damen, fordi altså, kødder ikke hver gang, så kjøper jeg alltid masse greier. Og så glemmer jeg å spise det, glemmer å drikke det opp, fordi jeg bare ikke tenker sånn, så jeg er ikke sulten, jeg trenger ikke akkurat noe, jeg må jobbe. Fordi greit, hvis jeg liksom plutselig bare tar meg 5 minutter til å slappe av, eller bare sånn gjøre et eller annet, så glemmer jeg liksom alle formler som jeg skal starte igjen, da bare, det går ikke, da har jeg kommet ut av fokus, og da går det til helvete. Så jeg bare jobba på, tok en pause på sånn 3 minutter, og så gasset vi i vei egentlig. Jeg tror det er derfor jeg er alltid så fort ferdig også, egentlig, med presentamen din. Fordi jeg bare jobber på, egentlig. Så igjen. Nå skal jeg se på masse vlogmuser og slappe av i mange timer. Excited for deg. Altså, det er sikkert mange av dere som har hørt om Orderud-saken. For dere som ikke vet noe om Orderud-saken eller ikke har hørt om det. Number one, where have you been? Og nummer to, la meg forklare. Jeg har ikke sett noe på det, egentlig, men jeg har sett, altså, det har vært så sykt mye media i det siste, og alle har egentlig sett og fulgt med på den serien på NRK TV som heter Gåten om Orderud. Ja, Gåten om Orderud heter den. Og jeg synes egentlig sånne ting som det her er dritspennende, så jeg tenker at jeg egentlig har lyst til å se på hele det her og få en sånn forståelse for det, for jeg synes sånn her er skikkelig gøy sånn å gruble på. Men hele greia er jo det med at Marie Orderud, Christian Orderud og deres datter Anne Orderud Paust ble funnet brutalt skutt og drept på Orderud gård søndag 23. mai 1999. Politiet står helt uten lederspor inntil en uventet hendelse gir saken en ny vending. Så det er dritspennende, sånn politiet vet ingenting om hvem som har gjort det eller hva som har skjedd. Så her så må man liksom være en liten sånn etterforsker, litt sånn politi på egen hånd. Skal jeg prøve meg på det? For jeg har skikkelig lyst til å bare komme til bunns denne saken her. Jeg har skikkelig lyst til å komme til bunns om jeg kommer til å gjøre det. Men jeg har lyst til å bare få en større forståelse for det. Så jeg tenkte at jeg ser noen episoder nå, så kan jeg fortelle dere litt i kveld litt om mine tanker rundt det. Gjerne også fortell meg hva dere tenker. For jeg har hørt så sykt mange forskjellige teorier at det er helt insane. Jeg kom på at jeg glemte å åpne julekalenderen min i dag tidlig. Fordi jeg hadde jo ikke tid til det. Så jeg åpnet den nå, og det var den her olje, men jeg klarer ikke å se hva det står på den. Dritliten skrift, så det. Men det putter jeg hvertfall i ansiktet mitt, for jeg assumer at det er der man skal putte den. Det putter jeg i ansiktet nå, det var skikkelig sånn feit, deilig liten olje, deilig det. Nå sitter jeg og redigerer gårdslagens vlogmas, getting it up and ready for you guys. Fy faen, jeg er faktisk on the vlogmas grind, det har lagt opp hver dag nå. Og nå er vi på 6. desember, altså, det er faen ikke dumt. Men ja, nå gasser vi av gårde. Jeg skal bare redigere den her, jeg skal se litt mer på Orderud-saken. Og så skal jeg gi dere min fantastisk flotte dom på slutten av kvelden av dette Orderud-greiene, for at jeg blir stresset. Nå så har jeg redigert ferdig vloggen, og
driver og laster den opp på YouTube. Mamma ringte meg nå og spurte om jeg skulle ta en kaffe før hun er på vei hjem fra jobb. Så da går jeg bort på kaffebrønneriet nå og tar en liten kaffe med mor. Klokka er sånn 6, tror jeg. Planene mine for resten av dagen er at i kveld så skal jeg bare se litt på den presentasjonen jeg skal ha i morgen i engelsk, som ikke er så veldig stress. Altså, jeg føler jeg kan det på en måte, fordi... Jeg skal faen ikke ha det vondt å flytte min. Det hører opp, det verker liksom. Det gjør vondt, jeg har fått... Hvorfor har det blitt hoven i øret av alle plasser da? Herregud, jeg tror det er noe med de øreproppene, fordi de har begynt å lage en sånn rar lyd. Jeg vet ikke helt om det er noen strålinger, eller hva faen det er for noe, altså. Stresset blir jeg, skal vi se. Og andre øreprøper har jeg ikke, så da blir det vel fort at ikke det blir noe... Blir noe lyd. Åpnene fra seg, og det var nærliggende å legge dem fra seg på Ulderudgård. Å, herregud. Så nå har jeg sett 3 episoder, og alle episoderne var sånn en time. Jeg har sett 3 stykker, skal starte på den 4. nå, og jeg har også hørt at den 4. episoden er det som på en måte endrer veldig mye. Beklager håret mitt, altså. Til nå så tror jeg egentlig på Veronica Orderud og Lars. Jeg tror ikke på... Til nå så har jeg ganske lite tro på Per Orderud sine fakta... opplysninger, alt jeg på å si. Altså, jeg synes det er noe som skurrer, da. Og det er flere av tingene som Lars sier som faktisk har blitt bevist, da. For eksempel at pistolen som han hadde faktisk ble brukt til drapet, og at han faktisk har overlevert våpenet til Per Orderud og Veronica Orderud, og da må de vite hvor det våpenet er. Det er liksom så langt jeg har klart å tenke nå. De må vite, om ikke de har brukt det selv, så må de vite hvem de har gitt det våpenet til. Sånn. Slik at den personen må jo på en måte ha drept disse menneskene her også, da. Det er det som er. Så nå har jeg tatt meg en dusj, og jeg har tenkt å ta oppgjør med kvisene mine for en gang for alle. For noen siste tiden har jeg bare fått masse urenheter, liksom. Sånn, bare popper opp hele tiden. Så nå tenkte jeg bare kjøre på, så nå har jeg gnidde inn. Og alt tas på masse lag av den her, som alltid fungerer på min hud. Der er det som ikke egentlig selve masken, fordi masken har jeg her. Samme type maske, men her er på en måte sterkere, synes jeg. Den funker jo faktisk enda bedre på meg. Så jeg bare gaser på den, rett på huden. Og så blir det faktisk ganske greit etterpå, altså. Og nå svir det sånn på den. Der, der. Litt lengre opp. Der. Andre ordrepaus og Per Paus sin leilighet. Og der var det satt inn en slange som gikk fra gassbeholderen og inn i leiligheten. Og så var jo den krana vippet opp, som gjorde at leiligheten ble fylt opp med propangass. Ok, men greia er at nå synes jeg det begynner å bli skummelt. Nå er klokka rett og slett 11:30. Så der tøyer jeg ikke mer, faktisk. Nå har jeg fått en litt sånn nok dose, og jeg har sett 3,5 timer, rett og slett, av Gåten og Ulderud i dag. Anbefaler alle å se det her. Det er helt sjukt hvor spennende og hvor liksom oppslutt man blir til det. Ja, forresten, jeg har på meg caps fordi jeg nettopp dusjet. Nå bruker det trikset som jeg lærte dere i går, ikke sant? Det er godeste, nei, i forrige gårsfell. Det godeste caps-trikset når håret er vått. I hvert fall, det her er en så sykt spennende og liksom sånn alt oppslukende serie, så nå kommer jeg til å ligge og gruble på alt det de har sagt nå til nå. Hele natt, liksom, for det er helt sånn... vilt. Så det, jeg tror fortsatt, etter å ha sett halve episode 4, at... Fy faen, ikke kameraen nettopp gikk tom for strøm. I hvert fall så tror jeg fortsatt på... Jeg glemmer navnet deres hele tiden, jeg får helt sånn... Veronica Orderud tror jeg på. Per Orderud tror jeg ikke på. I hvert fall frem til nå, men jeg har ikke fått liksom sett sånn det... Folk sier er liksom noen greia i episode 4, jeg har bare fått sett starten, så jeg lurer litt på liksom hva som skjer i episode 4. Så er Victoria, jeg mente Verona, Gud, hør på meg. Jeg føler at Veronica er liksom mer troverdig da, og kommer med mer sånn ting som faktisk er fakta. Så tror jeg også veldig, veldig, veldig på, faen, jeg glemmer hva han heter hele tiden. Lars heter han Lars Grønnerød. Han tror jeg også veldig på, han tror jeg skikkelig, skikkelig på. Han føler jeg kommer med ordentlige fakta, og... tør liksom å si det. Så han har jeg ordentlig tro på. Lars Grønnerød og Veronica Orderud er de jeg på en måte tror på. Kristin Kirkemo har jeg ikke fått helt på gli enda. Hun skjønner jeg ikke helt enda. Og sammen med Per Orderud. Så ja, det er liksom det som er stående nå. Nå skal jeg spille i Tetris. Tenkte jeg skulle legge meg etter det.
Jeg tenker at vi kan avslutte den dagen her nå, i og med at kameraet mitt også er tomt for strøm. Så vi snakkes egentlig i morgen. Håper dere har likt dagen. Og litt til jeg trakk inn litt sånn andre annerledes ting enn det jeg har gjort før. Gjerne fortell meg om dere har lyst til å snakke mer om sånn ordredrap og andre sånne kriminelle saker. For det er egentlig skikkelig gøy. Så det er dritgøy. Så min er ut. Og så snakkes vi i morgen. Nå spiller jeg Tetris. Nå er jeg multitasker litt her. I hvert fall ha det bra. I've been so long, so long.